Ja, for vår skole så tenker jeg jo at i første rekke så vil vi jo ikke redusere lærere i inneværende år. Men fra neste skoleår så måtte vi gjøre det da. Men først må vi nå se på andre utgifter også. Ja, altså vi vil jo da ikke kunne ha like mye penger til utstyr, til investeringer og sånt nå. For det er jo det vi kan stoppe først og fremst. Og det er ikke så lett å si opp en lærer midt i året. Så vi vil nå vente med det til, kan du si, august 2012. Sånn som skolen er i dag, så har vi faktisk for lite voksne i skolen. Vi vet at det har mye å si for elevene at de har god voksentetthet. Så det er kjempeviktig. Vi vet jo selvfølgelig at det er andre ting som teller også, men det er en av de tingene som er viktigst. Elever som, kanskje ikke S-elever som vi kaller det, men kanskje elever som er litt mer i gråzonen, altså som ikke har egne sakkyndig vurdering og alt det her, de vil kanskje være de som mister mest i en sånn kutt, ja. Det er det nok.